bønnen. Du har vært inne på dette med åndsvitenskap, og så tenker jeg, kan du forklare begrepet karma ut ifra denne forståelsen, eller disse forståelsene? Karma er veldig kjent som et religiøst begrep. Du kan også si at det er naturloven om balanse. Det er alltid en energi som vi sender ut, og en energi vi tar tilbake. Det finnes ingen ensidig energetiske fenomener. Hvis jeg sender energi mot en annen person som tar fra dem deres frivillige, eller utover vold på deres person eller eiendom, så er det en energi som kommer i retur til meg fra universet, som lærer meg konsekvensen av mine egne handlinger, og det vil si kanskje et annet liv, hvor jeg ikke husker. Og da merker vi smertelig hvordan slike handlinger er. Vi må leve som hore og madonna for å kjenne forskjellen. Så ondskap er en illusjon, fordi universet tilbyr oss to forskjellige måter å lære på. Den ene gjennom glede, og den andre gjennom smerte. Og ondskap er egentlig ikke noe annet enn læring gjennom smerte. Smertefulle erfaringer. Så i det et menneske har, la oss si, vært gjennom et liv med såkalte onde handlinger, i det øyeblikket de forstår, ser lyset og skjønner, dette her funker ikke, det må være en bedre måte å gjøre det på, jeg forstår noe, tilgi meg, så er det faktisk veldig, veldig bra. Det er ikke gjenstand for straff i universet, men gjenstand for stor festivitas, fordi at ta en person som, for eksempel ABB, hvis han hadde forstått virkelig dypt inn i hjertet sitt hva det var han gjorde, ikke bare mot alle andre, men mot seg selv, så ville hans intelligens, erfaringsgrunnlag, komme til nytte kanalisert for å gi tilbake til samfunnet. Fordi i det gode og det onde, så er det gode er å tjene selv og andres agenda samtidig. Det er et ord for det som brukes veldig mye på det engelske språket. Hva er det for noe? Vi snakket om det i stad. Det engelske ordet. Tenker du på altruisme? Altruisme, helt riktig. Altruisme er det å offre seg selv så at noen andre skal leve, for eksempel. Og det har aldri vært godt forklart i vitenskap. Men det er godhet å tjene en annens agenda, og gjerne sin egen samtidig, enten aktiv eller passiv. Men i den handlingen så er det ingen andre som lider, ikke naturen engang. Mens ondskap er å gjøre smerte på seg selv, eller andre, eller naturen. Og da er konkurranse veldig i forbindelse med dette. Fordi konkurranse krever å vinne. Konkurranse krever samarbeid i utgangspunktet. For å dele samarbeidet, lage parter, skape konkurrerende parter. Så konkurranse fragmenterer. Vårt fragmentert samfunn er en konsekvens av konkurranse. Og det er gått så langt nå at universet stiller oss spørsmålet, hvilken vei vil du leve i fremtiden? Nå vet du egentlig hva som er forskjellen mellom rett og galt. Som et individuelt ansvar trenger vi å ta inn over oss, hvilken vei vil vi gå fremover i livet? Og det knytter alle de utfordringer som er på jorden i dag til én ting. Et spørsmål. Skal vi ha konkurransefri samarbeid, eller skal vi ha konkurranse med?
vitenskapen sier konkurranse er døden. Når jeg hører på deg, så tenker jeg ut ifra det som jeg på en måte ser i samfunnet. Hva er det som er galt? Er virkeligheten på en måte snudd på hodet? Er det, på en måte så blir jeg litt forvirret. Du er ikke alene om det. De fleste er veldig forvirret, fordi hvis du har levd noen år, så har du opplevd en progresjon. Noe som har blitt strammere og strangere og hardere og mer press på din tid, på din oppmerksomhet, på din lommebok, på alt du har. Og det er konkurranseeffekten som har økt i samfunnet opp gjennom tid, og kommet til et punkt hvor det er en terskel. Og den tilsynelatende galskapen er egentlig ikke noe annet enn virkningen av konkurranse. I politikk, i staten, hvor som helst, i næringslivet, forurensning, at ting faller sammen, ting er bygd for å gå ut på dato før de går ut av fabrikken, så vi kan kjøpe mer og mer og være forbrukere. Men det er ikke meningen med livet. Meningen med livet er å ta vare på ting. Meningen med livet er å utvikle og vokse over tid. Bærekraftig utvikling. Naturen lager ikke søppel, det er bare mennesker som gjør. Men sitter du her og sier at du vet hvorfor flere enkeltmennesker i vårt land møter veggen? Ja. Kan du si noe mer om det? Absolutt. Konkurranse er egentlig bare av det gode når det er et overskuddsfrivillig fenomen. Det vil si, har du lyst til å spille et spill for moro skyld? Fordi vi kjeder oss. I det vi er ferdige eller lei av å spille, konkurrere mot hverandre, så kan vi si, nå gidder vi ikke mer. Og da er vi like gode venner etterpå. Jo mer innsatsen i et konkurranseforhold øker, desto mer avler det en form for voldelig atferd mot konkurrenten, fordi at selv konkurranse hater konkurrenter. Det er jo alle vet det som er i konkurranse. De som er på toppen sier, kill the competition. Så mennesker som møter veggen er som regel i konkurranse med seg selv. Deres følelse sier, å, jeg orker ikke dra på jobben. Men så sier hodet, hvis ikke du drar på jobben, så går du konkurs, du får ikke betalt regninger, og hva skjer med deg, da, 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 da. Så vi har splittet bare der. Det konkurreres mot vår tid, familietid, arbeidstid, fritid, Facebook-tid for eksempel, og alt dette. Hvem skal få mest? Når alle disse kravene kommer til oss på alle mulige måter, har de gjort det, har de gjort det, har de gjort det, vi glemmer å leve. Vi glemmer å forstå hvorfor vi er. Vi går i overlevelsesmodalitet. Og da blir vi veldig stygge mot hverandre. Vi er veldig isolerte. Det er konflikter på gang. Og alt baller seg opp og skaper friksjon. Konkurranse er sand i girverket. Samarbeid er smøring. Men samarbeid er ikke samarbeid hvis ikke det er konkurransefri samarbeid. Så mange mennesker har tenkt at de har gjort gode ting i samarbeid, men i en større sammenheng så har det vært konkurranseramme rundt det. Og da har deres samarbeid ført til at noen andre har tapt. Så vi går rundt omkring og samarbeider og sørger for at hverandre taper i konkurranse. Og det skaper et veldig mølle. Og på den måten mørte vi veggen i forvirring. Vi vet ikke hva vi driver med en gang.